Hello, xin chào tất cả các bạn. Xin ja, det är en svart kärn bakom mig, men det är ett riktigt. Jag har sett, jag skulle snacka lite om, som jag sa igår på dagen på TikTok, om att jag har liksom en vänner som var förr i tida, och jag samlar väldigt. Och jag har sett det många som har blockerat mig, som nog kör bakom mig. Det är många som har blockerat mig. Och jag skjønner ikke hvorfor det er mange som blokkerer meg. Det er sinnssykt mange, faktisk. Og ja, jeg blir faktisk lei meg. For jeg tror han ikke liker meg. Jeg har prøvd å skrive hei, men jeg får aldri respons eller noe sånt. Jeg har bare sett at han bare blokkert meg etterpå, etter jeg skriver bare en kommentar hei. Så det her synes jeg er slemt å gjøre. Og så lurer jeg på hva som er bakgrunnen, så jeg bare vasker skjønnen, men prøver at han ikke er der. Jeg vil at han skal være venner, og jeg vil at alle skal være som før, at vi er venner igjen, fordi jeg savner nesten alt. Nå mener jeg seriøst, nå mener jeg ikke på tull, det er sikkert noen som ruller meg og tenker at jeg er i tullet, men jeg gjør faktisk ikke det, jeg mener det faktisk. Og jeg håper det er noen som skjønner det hvis noen skjer på videoen her og tenker at det er seriøst, men det er det ikke. Jeg vil bare være venn, og ha lite venner, har jeg. Og det er veldig trist når jeg ikke har noen venner, så jeg vet ikke hvem jeg er. Det er derfor jeg er så sur om dagene, eller for at jeg har ikke så mye venner å henge med. Hvis jeg ikke er så sur, så vet jeg ikke hva jeg skulle gjort heller, så jeg skulle ønske at alle er ikke noen venner. Og jeg vet ikke hva jeg har gjort gærlig, fordi hvis jeg har gjort noe, så må dere si ifra. Da kan jeg ikke liksom bare stikke av og ture alt der i orden. For det er det ikke. For min del så synes jeg ikke det er derfor at ja, det er mange venner som jeg har mistet. Og som jeg har fått litt dårlige kommentarer på. Og det er mange som tror at jeg ikke kan noe med vennskap, men det husk på at jeg også kan litt om vennskap jeg også. Så jeg er en person som bryr meg. Hvis det er noen hemmeligheter til noen, så sier jeg ikke det. Sprer det ikke rundt blant folk. Så ja. Men jeg sliter litt med å få venner. Med hver gang jeg ser noen, så blir jeg kjenner hjertet og vet ikke hva jeg skal si, altså jeg tør å se opp med kamera, men ikke blant folk. Altså jeg har sett litt, det er mange som prøver å ignorere meg når jeg prøver å si hei, det er derfor jeg ikke sier tilbake, for at det er mange som ser meg som begynner å gjøre sånn her, og så går de. Det synes jeg ikke er så veldig hyggelig, eller snilt, faktisk. Jeg synes det er veldig trist og veldig, ja, veldig uvennlig, og jeg synes at folk burde være greie med meg og ikke slem. Så jeg synes folk burde være litt bedre med å holde fokus og ikke tenke at jeg skal skremme dere, for jeg er ikke sånn person jeg. Gud, for jeg hadde Snapchat i 2017, tror jeg det var. Så
ordna jeg hele vennene mine fra skolen på gruppe. Men så tok det noen år at de bare forlot gruppa uten forklaring. Og det var derfor jeg var forut, for jeg visste at dere ikke likte meg. Så jeg bare forut det. Og jeg prøvde å ringe dere på alt på Snap, og jeg vet at dere svarer. Men dere snakket munn på dere på meg, og jeg følte meg selv at jeg kanskje ikke var så lurt likevel. Nå kommer de til å terge meg og tenke at her er ikke noen for Jakob, her er bare for oss. Og så enda en ting til. Ja, jeg vil bli med på noe dere gjør, men spørs litt på hva det er. Og hva det kan være. Og så vet jeg at det er mange som ikke vil henge med meg, men det er veldig mange som vil henge med naboen min, Henrik, og jeg vet ikke hvorfor, men det er mange som henger med han, og ikke med meg. Så jeg savner vennene mine, gjør jeg. Å være seriøs, det er ikke en spøk. Dere ser sikkert på masse bilder fra før i tida. Bakgrunnsskrinet. Jeg ønsker at vi, alle vennene fra skolen og fra OBUS, jeg skulle ønske at de kunne vært litt mer vennlig. Og jeg savner det faktisk egentlig, som det var før, at alle snakket til meg. I hvert fall på OBUS, i hvert fall på gamle dager, da var det alltid sånn. Men nå er det sånn at dere blokkerer meg, og dere skrev ikke gratulerer med dagen siste gang, vet jeg. Så det var litt skuffende, det var bare familien som gjorde det. Og så det går bra det jo, men jeg skulle ønske noen av vennene mine kunne skrive gratulerer med dagen, liksom. Og jeg har jo bursdag ganske snart også. Det er jo på 12. mai, så jeg håper alle sammen gjør det da, håper jeg. Så det har vært veldig hyggelig. Så ja, jeg savner dere alle sammen. Og jeg har faktisk mange gode minner fra barndommen og alt det vi gjorde før i tida. Jeg savner det veldig. Det er derfor jeg har vært så sur i de siste halvårene. Jeg vet ikke hvorfor jeg har vært sur, men jeg er sur helt, ja, når jeg la meg familien og sånt, så. Men derfor har jeg vært så sur, for at jeg vil ha tilbake vennene mine, hvis jeg ikke er sur. Så hvis jeg hadde vennene mine, så hadde jeg ikke vært sur, faktisk. Da vet jeg ikke hva jeg skal ha gjort uten all dokker som skjer på. Det er sikkert ingen som bryr seg uansett når jeg forteller historien her, men det er faktisk sant det jeg sier. Det er faktisk sant det jeg prøver å forklare. Men det var alt jeg skulle si om alle sammen. Håper dere hadde det fint fremover. Og så håper jeg dere husker på alt jeg har sagt nå. Og jeg håper dere får det fint. Helg, for jeg vet ikke når videoen her kommer ut en gang, men spørs. Og jeg håper alle sammen skjønner nå at dere må ta meg seriøst, og hva sier vel det da? Takk. Så ja, jeg håper dere skjønner litt, og håper dere skjønner hvorfor. Så og jeg skal starte på Petter Morseth, og det er ikke så mange måneder til.
ei uke til, kan vi si. Men jeg sier måned. Så det bare å skrive opp, ikke tro på meg alt det jeg sier, men jeg ser ting som er sant, da. Så, ja. Men jeg har venner nå som bryr seg om meg og sånne ting, men får ikke så bra kontakt, men der så går det fint, ja. Og det bare å følge meg på YouTube og følge meg på TikTok til å se mer og få mer informasjon. For lydene her vil gå alle plasser uansett. For jeg vil forklare litt ting om livet mitt og sånne ting. Og hvis du vil ha mer om livet mitt og igjen sånne ting, så er det bare å si ifra i sosiale medier. Det er bare å si ifra på det. Og jeg bryr meg ikke hvis det er ingen som bryr seg, faktisk. Så enkelt er det. Jeg er Jakob Film, og husk å abonner på YouTube, og husk å følge meg på TikTok. Så snakkes vi i neste video av Whatever jeg lager. Ha det bra.